Sei hi! Willkommen in den Wäldern! Gravieren auf der Terre! Ja, ne? Das ist ein Schnurrkopf. Hallo og velkommen tilbake til VKs gravidoppdatering. Jeg kom til vek 34 i graviditeten, og det er 48 dager igjen til termin. Nok så vil si at det er 8 dager til jeg er gravid. Før jeg hopper inn i denne videoen her, så har jeg bare lyst til å nevne at jeg i samarbeid med MakeStyle har en konkurranse gående på Instagram, hvor du kan vinne den fine julekalenderen her. Den julekalenderen her inneholder masse forskjellig sminke, og jeg gleder meg til å åpne den. Men hvis du har lyst til å vinne en sånn kalender, så er reglene ganske enkelt. Alt du trenger å gjøre er å klikke deg inn på min Instagram-profil, følge meg og MakeStyle på Instagram og kommentere en emoji pluss en venn i kommentarfeltet, så er du med i trekningen om den her. Dette er som sagt et samarbeid med MakeStyle, og jeg er superglad for at jeg har lyst til å gi en av dere muligheten til å vinne en sånn julekalender. Siden jeg la opp forrige gravidoppdatering på søndag, så har det skjedd en del. Som jeg sa i forrige video, så skulle jeg inn på sykehuset denne veka her for å ta nye målinger av babyen, kontrollere veksten og alt det der. Det som skjedde når jeg kom inn på sykehuset på onsdag, var at jeg fikk komme inn på ultralyd. Der gikk jordmora gjennom alle knokler, alle ledd, lårbein og magemål på babyen. For å rett og slett bare sjekke størrelsen på han. Det jordmora sa var at han fortsatt er for liten, og at han er under den grensa som er normalt. Eller hva jeg skal si, han er under gjennomsnittet i størrelse. Derfor så bestemte jordmødrene i Førde at jeg skulle få reise inn til Haukeland, sånn at spesialister og jordmødrene der skulle få tatt liksom en dobbeltsjekk på kroppen hans, sånn at vi utelukket om han var kortvokst, og at de kunne gi et dobbelt syn på om han fikk i seg den næringen han skal ha da. Så på torsdag reiste jeg og Nathaniel inn til Bergen for å reise på kvinneklinikken. På kvinneklinikken i Bergen så var de superraske. De visste akkurat hva de skulle se etter. Så vi fikk ganske fort beskjed om at det mest sannsynlig bare var naturlige grunner til at han er så liten som det han er. At han er tilpasset min kropp. For når jeg ble født så var jeg ikke så veldig stor jeg heller. Og det er ofte sånn at det er litt genetisk. Nathaniel derimot var 5,6 kilo når han ble født. Det var ganske stor forskjell på oss to. Men da viser det seg jo bare at han har kanskje har tatt akkurat det der etter meg da. Så vi håper at det er naturlige grunner til at han er så liten. Men siden han er liten, så må jeg få reise inn på vekstkontroll annenhver uke på sykehuset. Og det synes jeg er utrolig deilig. Fordi at da kommer jeg alltid til å være sikker og vete hvordan ting er inne i magen. Og da slipper jeg å gå og stresse, være usikker. Dere skjønner, jeg er en kontrollfrik. Jeg har lyst til å ha kontroll på alt som går an å ha kontroll på. Så vi håper og satser på at jordmora inne i Bergen hadde rett. Så fremover så satser vi bare på at alt kommer til å gå smooth, at ting er sånn som det skal være. Men så har jeg litt sånn morsfølelse, sant? Og selv så føler jeg at ting er veldig bra. Og jeg tror at hvis noe hadde vært gale, så hadde jeg kjent det litt på kroppen. Jeg vet ikke. Så er det veldig mange av dere som lurer på hva vi skal kalle sønnen vår, om vi kommer til å gi ut noen navn når vi har funnet ut hva vi skal kalle han, hvis vi ikke allerede har funnet ut. Og vi har vel egentlig ikke bestemt oss enda. Det er to navn det står mellom, men jeg kan ta en hel stabeis begge to, så vi klarer ikke å bli enige om en dritt. Så derfor har vi egentlig bare bestemt oss for at når han kommer ut, så kommer vi til å se hvilken navn det er som passer til han, og da får vi heller ta det valget da. Så nei, jeg kommer ikke til å nevne noen navn på hva han skal hete før han har kommet ut, fordi at for det første så vet jeg ikke, og for det andre så er det masse mer spennende hvis dere får vite det da. Det synes jeg. Ja. Så må vi vise dere magen. Her er gravidmagen denne veka her. Jeg vet ikke om dere ser det, men han er steinhard. Det er litt sånn når man har tynnere, så strammer hele magen seg. Så det har begynt å bli en ganske god kul nå. Det er 6-7 veker igjen til termin. Han er ganske høyt opp enda, men snart kommer han til å begynne å synke ned. Og da er han klar for å komme ut og oppover vi. Formen om dagen, den er ganske opp og ned. Jeg har begynt å få ekstremt masse tynnere. Ja, for dere som ikke vet hva tynnere er, det er på en måte livmora som trekker seg sammen. Så det blir litt sånn krampaktig, og så slipper den igjen. Trekse sammen. Jeg har jo aldri hatt kynnere før, så det er litt sånn rart. Men det er jo en del av det. Snart er det bare 40 dager igjen til termin, og herregud, det er slitsomt å forstå at det har gått så fort. Jeg merker kanskje at humøret ikke er sånn super på topp, og det er fordi at jeg er ganske sliten for tida. Jeg prøver å komme gjennom alt jeg skal gjøre i hverdagen, og jeg har ikke lyst til å klage til dere, men jeg føler det er viktig at dere forstår det, for hvis det ikke kommer opp video og sånn, så vet dere at det er mest sannsynlig bare jeg, for jeg er litt sliten. Og siden jeg er så gravid som det jeg er, så er jeg nødt til å ta det med ro når jeg føler at jeg er sliten. Så ja, jeg føler bare det er viktig at dere vet det, sånn at dere ikke får panikk og frika og tror at det er noe på gang hele tiden. For av og til så er jeg bare sliten, og da må jeg faktisk bare trekke meg litt tilbake, og det er ikke verre enn det. Husk å klikke deg inn på Instagram for å være med i trekningen på en super julekalender, så snakkes vi i neste video. Goodbye!